Hei og hjertelig velkommen til en ny Compose-tutorial. Mitt navn er Alexander, og i dag skal jeg ta dere gjennom hvordan man setter opp en integrasjon mot et åpent API. Som eksempel tenkte jeg vi skulle ta utgangspunkt i Nasjonalt skoleregister. Så på forhånd her nå har jeg laget et skjema med litt forskjellig informasjon. Og det som blir målet er å hente ut all denne informasjonen dere ser her, ut ifra dette ID-nummeret som hver skole i Norge har. Mange av de åpne API-ene som finnes der ute ligger på fellesdatakatalog.digdir.no, og hvis du da søker her, for eksempel NSR, så dukker Nasjonalt skoleregister opp med en gang. Hvis vi scroller ned og trykker på distribusjoner, så ser vi for det første at API-et finnes i både JSON og XML-format, og en tilgangs-URL som sender oss direkte til dokumentasjonen for API-et. Her ser vi hvilke variabler vi kan hente informasjon ut ifra, og siden vi ønsker å få spesifikk data ut ifra en spesifikk skole, altså en spesifikk enhet, så trykker vi på enhet. Og som sagt vil vi bruke ID-nummeret for å hente ut informasjonen. Nå, denne datastrukturen med generelle verdier kan virke veldig forvirrende, så det vil være mye enklere å jobbe med et konkret eksempel. Så hvis du ser under her, under parametere, vil vi kunne legge inn et eksempel på skole-ID. Og hvis vi går til registeret, søker for eksempel Kongsvinger ungdomsskole, funksjonmarkeren, og der har vi en ID. Kopier den, og inn der, så får vi opp et eksempel med reelle data. Og da ser vi at vi får tilgang på skolenavn, kommunenavn, e-post, en hel haug andre data, og over i request-URL-feltet, ser vi også hvilke nettadresser vi får tilgang til dette eksempelet. Så la oss nå sette opp en integrasjon. Da går vi tilbake inn i Compose, trykker på ny integrasjon, kaller den Nasjonalt skoleregister, trykker OK. Før vi fortsetter, vil jeg at vi skal være på bølgelengde om hva vi trenger for å få integrasjonen til å gå rundt. Med et skole-ID-nummer satt inn i en URL skal vi få ut diverse informasjon som skolenavn, kommune, etc. Det betyr at vår forespørselvariabel som skal settes inn i URL-en er skole-ID-nummeret. Så vi lager en forespørselsvariabel kalt ID. Og i retur vil vi ha svarvariablene, altså informasjonen, navn på skolen, kommune, fylke, kontakt, e-post, og hvorfor ikke koordinatene bare for å demonstrere omfanget av informasjon som er tilgjengelig i API-et. URL-en fant vi under request-URL-feltet, så vi kopierer den og limer inn. Men husk at denne URL-en er spesifikk for Kongsvinger ungdomsskole, og vi vil ha den generell. Så da fjerner vi ID-en og refererer til forespørselvariabelen vår. Og det gjør man med krøllparentese slik. Det som gjenstår nå er å avklare typen datautveksling, og vi skal hente eller få informasjon, altså get. Det står for så vidt øverst i oversikten til URL-en her. Og vi må velge datautvekslingsformat, altså XML eller JSON. Og siden API-et finnes for både XML og JSON, har vi anledning til å velge enten eller, så jeg velger min preferanse, JSON. Dersom du med ditt API kun kan velge XML, vil jeg anbefale deg å google XML-syntaks, eller gå i videobeskrivelsen under denne videoen, og forhåpentlig har jeg rukket å lage en video hvor XML-syntaks demonstreres. Hvis vi nå går til menyen til venstre og trykker på forespørsel headers. Dette er en meny som kan virke veldig skummel, men her legger man bare til ekstra headers dersom man integrerer mot et privat API som krever autentisering for å få tilgang til informasjon. Vårt API er åpent, så vi kan fint hoppe glatt forbi direkte til sidemenyen som heter svar. Og det er her vi skal sette uttrykkene som henter ut den spesifikke informasjonen vi har lyst på. Og da er syntaksen i JSON slik at alle variabler som er omkranset av krøllparenteser, slik som dere ser her, de får man tilgang til ved å sette $, punktum, variabelnavn. I dette tilfellet for eksempel navn da. Slik gjør vi også for kommune og e-post. Da ser vi at fylket ligger ikke her, så da må vi scrolle litt ned. Her ligger fylket, og da ser vi at variabelen fylke som ligger inne sammen med alle disse andre variablene i en egen klamme, har også sin egen underklamme med egen informasjon om fylket,
Så det vi er nødt til å gjøre da, det er at vi først bruker $, punktum, fylke, og så for å få tilgang til da navnet på fylket, må vi legge til et punktum for å kunne komme inn i neste klamme også. Og scroller vi lenger ned, så ser vi også at koordinater har samme hierarki av data. Dette er syntaks dere vil bli mer fortrolige med etter hvert som dere lager flere integrasjoner. Og hvis vi da går tilbake igjen på innstillinger, lagrer, det er veldig viktig at du lagrer, hvis ikke så vil du ikke få endringene i integrasjonen med. Og så trykker du på ny versjon, OK, og da har du laget en kjørende integrasjon mot Nasjonalt skoleregister. Og nå kan vi gå inn i skjema igjen og koble integrasjonen mot skjemafeltene. Vi vil jo at ID-nummeret skal trigge automatisk henting av skoleinformasjonen, så hvis vi markerer ID-feltet, scroller ned og velger trigger, så kan vi lage en ny trigger. Her får vi opp 2 kolonner, når og hva, og vi vil at integrasjonen skal trigges etter utfylling av ID-en, og vi vil trigge en vanlig integrasjon. Og da blar vi gjennom, plukker ut integrasjonen vår. Nå var det ikke så mange integrasjoner å velge mellom, så det var enkelt. Og så må vi koble forespørsel og svarvariablene mot de riktige skjemafeltene. ID kobles mot skjemafeltet i datamodellen, hvor ID-en skrives inn. Deretter svarvariablene. Og dette er ganske rett frem. E-post kobles mot e-post, fylke mot fylke, etc. Alle disse feltene med numrene Q1, Q2, etc. henviser til spørsmål i skjema, og det er svarfeltene vi fyller ut med vår integrasjon. Inntil alle feltene er koblet riktig, trykker vi på lagre igjen. Det er viktig for at det skal dukke opp i skjema. Og hvis vi har gjort alt riktig nå, så skal vi kunne skrive inn ID-en til Kongsvinger ungdomsskole. Og da, bam, funket som barakkeren det. Og dette er hvordan du setter opp en av de enkleste formene for API-er, og hvordan du viser informasjon. Men Compose er jo et low-code-verktøy, altså skal man ha muligheten til å kode og kunne vise denne informasjonen slik som man vil. Så la oss si for eksempel at vi skulle ønske å se hvilke skoletrinn som er på Kongsvinger ungdomsskole. For i API-et har du mulighet til å hente ut variabelen skoletrinn fra og skoletrinn til, altså 2 variabler. Og vi kan godt sette inn 2 egne skjemafelter for begge de 2 punktene, men det vil være litt sløsing av plass, spesielt siden det er vanligere å skrive typ 8. til 10. i samme linje. Så hvis vi går inn i skjema nå, lager et nytt skjemafelt som heter skoletrinn, legger det under skolenavnet der, tenker jeg. Så skal jeg vise dere hvordan man kan manipulere dataene som hentes ut av API-et med koding i Groovy. Og da må vi først lage en ny svarvariabel, og da kaller vi den for trinn. Og vi går til svar, og så går vi på den grønne knappen som heter konverter verdi til høyre for uttrykksfeltet. Og dette er da et av vinduene for koding i Compose. Og det vi gjør da er at vi koder i Groovy, og jeg forventer ikke at dere skal kjenne til denne syntaksen, men jeg går bare gjennom det her som et raskt eksempel. Vi definerer variablene fra og til ved å hente ut informasjonen her med funksjonen value.read. Og når vi har disse variablene, kan vi da returnere begge variablene i dette formatet. Fra bindestrek til. Trykk OK. Lagrer ut til innstillinger, og så lager vi en ny versjon av den, og da er det å gå inn igjen i skjema, og da er det viktig at denne oppdaterer seg ikke automatisk. Det hadde vært klønete, så da er det viktig at du går inn på integrasjonsskallet, oppdaterer til versjon 2.0. Som dere ser her, så ser vi at alle de feltene som er mappet fra før, trenger dere ikke å mappe på nytt. Men nå har vi jo et nytt felt, skoletrinn, som må mappes. Og når dere er ferdig med det, kan dere lagre. Og så forhåndsviser vi. Så vi nå skriver inn ID-en for Kongsvinger ungdomsskole igjen, og trykker på. Så ser vi der at skoletrinnet nå viser 8 til 10. Og det var en rask innføring i hvordan man lager integrasjoner opp mot enkle API-er.